Der var vi i gang. Vi så på det her i siste time, og så fikk vi den her rett før pausen, at de kunne gjennomføre en markedsstudie som, som ga dem mer informasjon da, om hvordan markedet ser ut til en viss gitt kostnad. Hadde vi noen sannsynligheter som var som den her markedsstudien representerte. Og vi slutta med å si i forrige time var skal vi gjennomføre den studien eller ikke, og skal vi bygge stort eller lite. Så det vi har her, det kan vi jo fortsatt bruke, selv om det sikkert ikke blir så veldig pent. Så det her var jo tilfellet når når vi ikke gjennomførte noe markedsstudie. Så da har vi jo, kan vi jo legge til, selvfølgelig hadde man tenkt litt lengre frem i tid når man tegnet opp der, så har man jo gjort det annerledes. Så har vi har her der vi kjører markedsstudien, og da hadde vi to muligheter. Vi kunne ende opp med favorable market conditions eller unfavorable market conditions. Det var de to alternativene som vi kunne ende opp med. Og det er jo selvfølgelig en sånn her chance node. Det er en tilstand som du får vite ved å gjennomføre den her studien. Og da kanskje litt. Etter du har fått resultatene fra det da, så kan du jo velge på nytt. Skal du bygge stort eller lite? Og da er det jo igjen da, om du bygger hvilken vei du går. Og så har man jo de tre tilfellene med etterspørsel. Så da går det litt inn i hverandre her, men sånn, som man ser, det skal ikke være veldig kompleks problem før det begynner å bli stort, det her treet. Hvis man begynner å legge til enda flere alternativ og tilstander, og kanskje enda et nivå med valg her, så begynner det å bli rimelig uoversiktlig til slutt. Da er det viktig å holde tunga rett i munnen. Men i alle fall, vi må begynne å fylle inn det her treet. Så hvis vi sier at det her er å bygge lite da, så har vi jo tallene her. Det var 80, det var 200, og det var 200. Stort, det var minus 60, 200, 400. Det blir veldig mye tekst eller tall her nå, men satser på at det går bra. Og lite og stort igjen, altså 80, 200 minus 60, 200, 400. Så nå har vi jo nå, vi hadde litt andre sannsynligheter av den gangen her. Vi hadde jo gjennomført den her markedsundersøkelsen, så kan vi si at hvis vi går opp her da, så har vi fått, er vi i det tilfellet der vi har favorable market predictions, og her så var det andre motsatt. Vi hadde ...50% sjanse for hver av dem.
Og da, selvfølgelig her, velger vi selv om vi skal bygge stort eller lite. Og begynne å føre inn sannsynlighetene på dem her. Så sannsynligheten at det var høy etterspørsel når det var gode markedsutsikter, det har vi fra tabellen. Det er 0,5 eller en halv. Jeg sier 0,5. Middels, det var 0,3. Ja, det blir morsomt for dem skal se det på video, men jeg får ha tallene her. Og 0,2 for lavt. Ja, vi har gått det inn igjen, vet du. Bra. Bra sett. Det er 0,2, 0,3 og 0,5. Vi tok det jo nedover, og så står det oppover. Der, så det er fort gjort å gjøre feil. Men igjen, her var det også gode markedsutsikter. Samme sannsynligheter. 0,2, 0,3. 0,5. Her var det den andre. Det var unfavorable market conditions. Og da hadde vi 0,6 for lav etterspørsel og 0,2 på de andre. 0,6. Som man ser, det blir mye å holde styr på etter hvert. Men det skal gå rimelig greit. Og da er det bare å begynne å regne ut forventningsverdi. Tror jeg har tallene her, så vi skal slippe å... Ja. Dersom vi tar og multiplisere dem der med sannsynlighetene, så får vi, dersom vi får gode gjennomføre den her markedsundersøkelsen, den gir oss gode markedsutsikter, og vi velger å bygge lite, så er forventet inntjening, eller forventet verdi her, altså vi kan sette den på den her, den er 176. Samme tilfelle, bare at nå velger vi å bygge stort. Da har jeg forventet verdi 248. Dersom vi gjennomfører denne markedsundersøkelsen, og den gir oss det dårlige utsikter for det her markedet, selvfølgelig vi kan fortsatt den muligheten, den har vi tatt bort. Litt for skjøt på den som realistisk her da, at du velger å ikke bygge ut noe. Men hvis vi har det tilfellet her da, så vil vi få en forventningsverdi på 128 dersom vi bygger lite, og 84 dersom vi bygger stort. Så det her er jo en sånn valgnode, altså der du velger alternativer, og da velger du selvfølgelig det som gir høyest verdi. Så dersom du gjennomfører den her markedsundersøkelsen, du får dårlige utsikter, velger du å bygge lite. Får du gode utsikter, så velger du da å bygge stort. Og da er jo forventet verdi da, på det her når du kjører den her markedsundersøkelsen, er jo gjennomsnittet av de toene her, 248 og 128, og det er, hvis jeg har riktig her, så er det 188. Så, som vi ser, her valgte vi å bygge
stort, da har det en verdi på 108. Hvis vi gjennomfører, så har det en verdi på 188. Men det var jo før vi valgte å... Eller før vi har betalt for den her undersøkelsen. Så når vi trekker fra 20 her da, så blir det jo 168. Så etter å ha gjort den analysen her, så ser vi at nei, vi bygger bare stort. Vi kjører ikke den markedsundersøkelsen, det lønner ikke seg til den prisen. Så vi dropper det, bygger stort, og så er det som gir oss høyest forventet verdi. Så vi har vist nå at det er ulønnsomt å kjøre denne markedsundersøkelsen. Men hva om vi setter ned prisen, selvfølgelig? Er den prisen her 8 eller lavere, da, så vil det jo være lønnsomt å kjøre den. Altså, du må se, sammenligne dem tallene der, se hva du er villig til å betale for informasjon. Det er det dette handler om. Informasjonskostnad. Vi har jo mye mer informasjon om markedet når vi gjennomfører testen. Hva er vi villige til å betale for den informasjonen? Jo, i tilfellet er det 8. Et eller annet. Og alt mindre enn det, selvfølgelig. Så det er... Da ble det plutselig litt mer komplisert når vi bare la til ett alternativ her. Så vi skal ta et eksempel til. Så ja. Men hva hadde den verdien? Den hadde en verdi på 8, ikke sant, den undersøkelsen, men ville ikke den vært annerledes hvis de sannsynligheten hadde vært litt annerledes? Jo, det ville. Kan du ikke vite det på forhånd før du har gjort undersøkelsen, hva de forskjellige sannsynlighetene blir? Nei, men det, jo, det må du. Det må du anta at du gjør. Det er kanskje til at du tar kontakt da, med en undersøkelse som ja, så må den må de, du må ha noen antagelser der at de kan gi deg noen antagelser for sannsynlighet at det blir gitt at du er gode eller lave. Det var vi helt indifferent overfor, ikke sant? Det var helt tilfeldig om vi hadde et bra marked eller et dårlig marked. Men de kan si deg noe om hvordan et godt og et dårlig marked ser ut, da. Hva de mener om det. Så det må man anta i modellen. Videre så kan de jo gi deg kanskje noen andre sannsynligheter her, da. Hva subjektivt mener om sannsynligheten for et dårlig og et godt marked. Er ikke det også avgjørende for hva verdien blir på? Jo, det blir det. Så alt det her er jo avgjørende hva verdien her blir. Men det må du... Jeg vet ikke hvordan du kan vite med sikkerhet at... Nei. Det her er jo det du forventer at det skal koste, ikke sant? Det handler her er jo usikkerhet. Alt er jo usikkert her. Vet ingenting om noe som helst. Det er et tall du har fått oppgitt. Gitt det et bra marked, så sier vi at det er litt større sannsynlighet at det er høy etterspørsel. Gitt at det er et lavt marked, ja, da er det lavere etterspørsel. Men alt i alt så baserer seg alt på forventninger du regner ut. Og alt er jo usikkert i bunn og grunn. Men det du kan si da, at den kostnaden som du er villig til å betale, blir 8 i det tilfellet her. På bakgrunn av den analysen. Men
du må anta at du kan få noe svar som det her, i det tilfellet her. Det må du. Det var bare et eksempel. I bunn og grunn er det jo at du kontakter noen som har kanskje litt mer informasjon om deg, og gjennomfører litt markedsundersøkelser, og vet litt om det, som kan gi deg noen tall på forhånd da, om det her potensielle markedet. Men selv om de kommer fram med et resultat, så alt sånn her, så er det jo, de vet ikke hva slags resultat de nødvendigvis får fra undersøkelsen, og de vet ikke hvor nøyaktig det resultatet er. Til en viss grad vet de med det, men de har bare antagelser, ikke sant? Alt går på sannsynlighet og usikkerhet her. Håper det var et svar som du kunne godta. Ja, nei, du må ikke bare godta for å godta, men det er i hvert fall sånn i det tilfellet her da. Så det er sånn du kan se for deg at det kan gjøres. Det finnes nok bedre eksempler enn nødvendigvis det her. Yes, da er vi ferdig med eksempelet her. Skal vi se på et litt mer omfattende eksempel. Det tok jeg bare fra nettet. Det er rimelig tidkrevende å lage gode eksempel innenfor det her. Du må tvike litt på sannsynligheter sånn for å få litt spennende resultater og så videre. Så vi har tatt det eksempelet derifra. Du kan ikke gå inn og lese hele greien hvis dere har lyst til. Jeg tror ikke det er nødvendig. Men i alle fall, vi har et selskap som vurderer å legge inn et bud på en kontrakt. For a government contract to government contract. Ja. Der har det gått litt fort i svingene. Ser jeg. Men i alle fall, så er det for å levere 10.000 spesialdesignede datamaskiner til et eller annet. Det var vel noe i akkurat spesifikt eksempelet, men det er ikke så viktig for oss akkurat her og nå. Det er en annen også potensiell budgiver, CC, det sto for et eller annet som jeg ikke husker. Og den som gir det laveste budet, selvfølgelig, den får den her kontrakten. Det selskapet jobber også samtidig med en ny metode for å produsere de her datamaskinene på, som vi husker det hensyn til. Og de håper da at det her kan redusere produksjonskostnadene, men det er også en gitt sannsynlighet at det kan øke kostnadene litt da, som vi skal se. Og det klarer ikke de å se. De vet ikke om det øker kostnadene før de faktisk har produsert de her datamaskinene. Så dersom det her selskapet velger å levere et bud, så har de kommet frem at det er tre potensielle bud de kan gi. Det er $9,500, $8,500 eller $7,500 per datamaskin. De vet at andre selskapet, de skal gi et bud.
hvordan de vet det, det er jo ikke gutt og hvit. Men de vet noe, da. Og de vet at det er like sannsynlig, alle de her alternativene, 10, 9 eller 8000 per datamaskin. Og dersom de velger å gjennomføre det her budet, så koster det $1,000,000, både for å forberede det her budet, og at de må bygge en prototype som må være vedlagt det her budet. Så de vet at dersom de benytter seg av den produksjonsprosessen de har tilgjengelig i dag, så koster det 8000 å produsere hver datamaskin. Den nye som de holder på å utvikle, som de ikke vet sikker på hva det koster, men de håper det skal redusere litt. Det er en sannsynlighet på 0,25 at det vil koste 5000, 0,5, 7500 og 0,25 for 8500 per datamaskin. Så det som er vår oppgave, er å finne ut om de skal gi et bud, legge inn et bud. Dersom de legger inn et bud, til hvilken pris skal de legge inn det? Og skal de benytte seg av eksisterende produksjonsprosess, eller den nye som ga en usikkerhet i prisen igjen? Som vi ser, er det enda flere steg og enda potensielt enda mer komplekst, men det er jo ikke noe vanskeligere enn det var i sted, sånn egentlig. Det er jo akkurat det samme. Det er bare litt flere steg, og man må kanskje ha tunga litt mer rett i munnen når man ser på det her. Så vi kan begynne med å tegne opp hele det her beslutningstreet, så vi får en oversikt. Vi starter med en firkant som alltid, der vi skal gjøre et valg. Og til å begynne med, så hadde vi jo en del valg. Det var jo, vi trenger ikke å ha om vi skal legge inn bud eller ikke, men hva skal vi legge inn bud på, og eller skal vi ikke legge inn et bud? Så da kan vi si at det her er ikke noe bud, da er vi ferdig med en gang på den. Mens det her, det tilsvarer det budet på $7,500. Hva vet vi da? Jo, det er det laveste budet vi vurderer å gi. Det er lavere enn samtlige bud som blir vurdert av konkurrenten. Altså vi får, dersom vi gir det her budet, får vi kontrakten uansett. Da blir det en ny beslutningsnode her, der vi må velge hvordan vi skal produsere den her, da. Men det skal vi se på etterpå. Vi skal ta for oss dem her først. Det her var til 8500. Når vi gir det budet, så ser vi at det er ett bud til konkurrenten som er lavere. Så vi antar, eller det blir jo da en node der som representerer om vi får det her budet eller ikke, anbudet.
Så dersom vi ikke får det, så ja, så er det jo en forferdelig trekant. Da er det slutt. Mens dersom vi får det, så må vi jo gjøre et valg igjen om hvilken produksjonsteknologi vi skal benytte oss av. Igjen, det her var det budet på, hva det var? Det var 9500. Og da, igjen, det er en mulighet at vi får et lavere bud fra konkurrenten, at det ikke blir noe mer enn bare budet. Men det kan jo gjøre, så de byr 10.000. Så da blir det jo et nytt valg for oss her om hvilken produksjonsteknologi vi skal gå for. Så da kan vi fylle ut resterende her da, fra de valgnodene. Det var den her som ga oss valget da, enten så kjører vi med den gamle produksjonsteknologien til 8000 dollar per maskin, eller så prøver vi oss på den nye, som vi ikke visste helt om hva slags resultat produserte. Det var i hvert fall tre muligheter ut fra den. Så vi skal føre inn sannsynligheter og den type ting etterpå. Igjen, akkurat samme. Og her. Sånn. Da har vi tegnet opp hele treet. Så det er jo ikke så komplisert problem, men likevel så blir det et ganske omfattende beslutningstre og mye som vi må regne på. Så vi kan bare begynne å føre inn de tallene da, som vi hadde. Skulle kanskje den vært helt ute her, men i hvert fall ikke noe bud, selvfølgelig. Da koster ikke oss noe heller. Det blir null. Vi har vunnet budet, men står det litt i veien, blir det langt ned. Vi har vunnet budet og velger å produsere med den gamle teknologien. Det står 8000 her, hvis du ikke ser det. Skulle ha hatt auditoriet, men det hadde aldri skjedd. Men i alle fall, 8000. Og det gjøres et tap da på $500 per maskin. Og var det mange maskiner? 10.000. 10.000. Så, og med, det gir jo da oss med kostnaden på budet på 1 million. Et tap på minus 6 millioner. Velger vi å gå for den her nye produksjonsteknologien, da, så var det jo noen sannsynligheter for forskjellige priser. Det var en fjerdedel der, det var en halv på den i midten, og en fjerdedel der. På
Vi førte inn de prisene her, men det var høy pris, middelspris og lav pris. Det var 8500, 7500 og 5000. Så dersom vi velger å gå for det nye, og det viser seg at det koster 8500 å produsere hver maskin, så går vi på et tap på 11 millioner. Koster det 7500, så greit, da går det opp i opp. Vi må bare betale det det koster for å legge inn i anbudet, minus 1 million. Og det siste da, som lav pris, altså 5000, da har vi en fortjeneste på 24 millioner. Det var det tilfellet når vi vinner uansett. Vi legger inn det laveste budet. Vi vet at det andre selskapet ikke har noen mulighet til å matche det. Så da får vi kontrakten, og det her er de mulige utfallene vi har. Så vi har her da, vi legger inn et bud på 8500. Det er kun ett bud til motstanderen som er, eller konkurrenten som er lavere, det blir potensielt lavere, så det er en tredjedel sjanse at vi legger inn budet. De har lagt inn et lavere bud, og vi får ikke kontrakten. Så det blir da minus 1 million på den noden der. Videre, her har vi valget mellom ny og gammel produksjonsteknologi. Da igjen så er det akkurat det samme her, så jeg skriver ut bare hva vi får i resultatet på hver enkelt. Det er da med gammel så er det 4 millioner, og med den høye prisen på den nye minus 1, og så er det 9, og så er det 34 millioner dersom det koster 5000 å produsere hver enkelt maskin. Så legger vi inn et bud på 9500, akkurat samme tankegangen, da er det jo selvfølgelig 2/3 sjanse at vi taper det her anbudet. 2/3 her også. Og igjen så har vi valget mellom ny og gammel, og det er gitt noen sannsynligheter av hva den nye vil koste. Og vi får, hvis vi bruker den gamle, så er det 14 millioner. Dyr, 9, 19, og så 44 millioner dersom vi får anbudet til 9500, og det vises, vi benytter oss av den nye produksjonsteknologien, og det viser seg at det koster 5000 da. Så da er det jo bare å dra alt tilbake inn til den her og se hvilken vi faktisk skal gå for. Og da er det jo bare å regne ut forventningsverdi, sånn som jeg har gjort hele tiden her. Et vekta gjennomsnitt av dem da, med de sannsynlighetene vi har, det gir 22,75 på den noden der. Et vekta gjennomsnitt med den nye produksjonsteknologien her gir et vekta gjennomsnitt på 12,75. Og ved det minste budet så er det på 2,75. Og som vi ser så er det alltid høyere nåverdi, eller høyere forventningsverdi når man velger den nye produksjonsteknologien enn den gamle. Så her og her så vil man alltid gå for den nye teknologien. Det er det som gir potensielt best. Så da, siden det her er et valg da, så vil jo fortsatt, da vil jo nåverdien her være
22,75, nåverdien sier jeg, forventningsverdien 12,75 og 2,75. Og da det jo neste steget, da blir jo å regne ut forventningsverdien i de to nodene her. Det blir da en vekta gjennomsnitt av 12,75 og minus 1 på det øverste her. Det gir oss en forventningsverdi på 6,92 millioner. Og på neste en forventet gjennomsnitt av minus 1 og 12,7 med 2/3 vekt på 12,7 gir oss en forventningsverdi på 8,17. Så da har vi forventningsverdien på alle mulige valg vi kan gjennomføre i den her, det her treet. Null er selvfølgelig når vi velger å ikke gjøre noe. Legger vi inn det laveste, så er det 12,7. Det middelste, så er det 8,17. Og det høyeste, så er det 6,98. Og da maksimerer vi det forventningen og velger å legge inn det budet, eller anbudet på 8500. Det er fortsatt ikke gitt at vi tjener noe på det. Det er jo risiko forbundet med det her. Det er ikke sikkert vi får det. Da taper vi her. Og det kan at vi skal jo velge den nye teknologien. Det kan vise at den er dyr. Så da taper vi jo eventuelt her. Men forventet verdi er 8,17. Som vi hadde jo noen eksempler her på fredagen, at om forventning, det er hvis du gjør det om og om og om igjen, så er den du, verdien du i gjennomsnitt får. Er det noen spørsmål til eksempelet her? Så vi skal gå litt videre med det her og se litt på sensitivitetsanalyse på fredag, bare sånn kjapt, før vi begynner med boka, som neste uke, neste mandag. Så jeg vet ikke om de har, de hadde boka, men er det noen som vet hvor mange de hadde inn av den? Det gjør nok det. Så. Yes. Nei, men da sier vi takk for i dag, og så ses vi på fredag.